Vi vil presentere 11 nynorske bøker som passer for elever på 3. til 7. trinn. Vi sier litt om hva aldersgruppe de ulike bøkene passer best for underveis. Alle bøkene er omtalt på nynorskbok.no. Og der finner du mange flere nynorske bøker for barn og ungdom. Bøkene egner seg både om du har nynorsk som hovedmål eller sidemål. Utvalget representerer ulike tema og interesseområder, og noen er selvstendige, og andre en del av en serie. Og har du først blitt hekta på en bok, er det fint å vite at det finnes flere bøker i samme serie. Den første serien vi skal presentere noen bøker fra, er Leseland-serien. Leseland er en lettlest serie, og der finner en mellom annet en del faktabøker. En av de handler om rekorder. I verdens rekordbok kan en lese om rekorder om den varmeste og kaldeste plassen på jorda. Det største og det minste landet, og det største og det minste dyret. Og så kan en lese om den uheldigste mannen. Han har vært med i så mange ulykker som han har overlevd, at han er kommet med i denne boka om verdens rekorder. En annen faktabok forteller om mystiske steder. Rundt om i verden finnes det gåtefulle steder der det skjer uforklarlige ting. Hvorfor lager folket på Påskeøya statuene? Og hvordan havner steinene i Stonehenge akkurat der de står? Disse og mange flere mystiske steder kan du lese om i denne boka. Mange av disse stedene er fremdeles mysterium som forskere prøver å finne forklaringer på. Kanskje kan du løse et mysterium. Bøkene passer godt for elever på 3. trinn og oppover. Klassetyven av Bente Bratlund. Klassetyven er den ene historien i bok nummer 5 i serien om venninnene Hanna og Emma. Disse bøkene inneholder nemlig 2 historier i en bok. En historie på hver side. Disse historiene tar opp vennskapet mellom de 2 venninnene og relasjoner til andre klasser og til familie. Sammen med vennene Sjur og Henrik kan de klare alt. Hver historie innleder med noe som går gale, eller noe som må ordnes opp i. I Klassetyven oppdager de at ting blir borte fra klasserommet. Kan det virkelig hende at det er noen i klassen som stjeler? Det må de finne ut av. Kanskje er ikke alt helt slik som det kan se ut ved første øyekast. Bøkene passer godt som høytlesing i klassen, men også å lese alene. Fra 3. og 4. klasse og oppover. Det forferdelig geniale freseskyflyet av Rolf Losengård. I denne boka kan du lese om den sprø oppfinneren Snutt, som finner opp en maskin som skal holde skyene vekke. Da kan nemlig ungdommene i byen Olsen være på stranda og surfe og et is hver dag. Men denne oppfinningen gjør at det blir mye sol både i Olsen og på Nordpolen. Det blir varmt. Det blir veldig varmt. Alt for varmt for isflaka i alle fall. Og på Nordpolen, der lever isbjørnungen Burr og foreldrene hans. Den nye oppfinningen fører til farlige situasjoner for Burr og familien hans. Denne boka tar opp klimaproblematikken på en humoristisk måte og gjør temaet tilgjengelig for barn. Skildringene er fantasifulle, samtidig som en skjønner alvoret når isen begynner å smelte og vannet stiger i byen. Dette er en bok en godt kan lese høyt, men som også er fin å lese alene fra 4. trinn. Ta 100 steg og få en venn av Erna Osland. Denne samlinga inneholder 14 fortellinger om det å møte hverandre. Noen av fortellingene er korte og poetiske, andre litt lengre. Hver fortelling er nesten som å åpne en kikeluke
inntil en ny vær. Fortellingene handler om ulike situasjoner der noen møtes, og om det å få en venn. Hvert kapittel er en frittstående tekst, men en kan gjerne lese boka fra perm til perm også. Skrifta er mellomstor og lett å lese, og boka passer fra 4.-5. trinn og oppover. Jakta på firkløveren av Christian Vik Gjerde. På Gulløya ut i havgapet er det ikke flust av lekekamerater. Men Jens og Alvar har hverandre. De er bestevenner og i lag hele tida. Nå er det sommerferie og skolefri, og de bader, leter etter firkløver og er i trehytta si. Og så venter de på den nye gutten Magnus, som skal flytte inn i kråkeslottet. Den nye gutten kjem, men det går ikke så lang tid før Alvar skjønner at det ikke er bare å skulle bli godvenner alle tre. Det blir sjalusi, krangel og forviklinger. Hvordan kan de ordne opp? Jakta på firkløveren er ei sommervarm og spennende høytlesingsbok fra 3. trinn og oppover. Tonje Glimmerdal av Maria Parr. Tonje Glimmerdal er eneste ungen i Glimmerdalen, og den tøffeste jentungen dalen har sett siden de voksne tantene hennes herja på ski mellom fjella. Tonje sin bestevenn er han gamle Gunvald, en bisk felespiller på over 70 år. De kjenner hverandre ut og inn, men en dag forstår Tonje at Gunvald har en stor hemmelighet han ikke har røpt for henne. Og nå får hun mye å rydde opp i. Tonje Glimmerdal er en spennende og morsom bok. Hun er tidløs og klassisk, egner seg godt som høytlesingsbok fra 3. trinn, men elever på høyere trinn leser den gjerne alene. Boka har også en alvorlig side, som viser seg for eksempel i gamle Nils, og kommentaren har som alt det galne de voksne gjør. Det er aldri barna sin feil. Tonje Glimmerdal er allerede utgitt i 19 land, i tillegg til Norge. Rekrutten av Robert Muchamore. Det er den tidligere privatetterforskeren Robert Muchamore som står bak serien om barneagentene i Cherub. Den første boka i serien, Rekrutten, er å finne som roman, og som grafisk roman, som tegneserie. Hovedpersonen James Adams er 12 år og kommer på barneheim etter at mora dør. Han får raskt tvilsomme venner, havner i slåsskamper og blir arrestert for tyveri. Men da Cherub oppdager hans skjulte talent, da begynner et nytt liv som spion. Cherub-agenter er mellom 10 og 17 år gamle, og de er viktige brikker i arbeidet mot kriminalitet og terrorisme. Men offisielt finnes det ikke disse barna. Boka passer godt for de som er over 10 år. Skammerens datter av Lene Kobberbøl. Dette er den første av 4 bøker om skammeren. Vi får møte Dina, som har arvet en spesiell evne av mor si. De to kan se folk inn i øynene og få dem til å skamme seg over ting de har gjort. Og dermed er det få som tør å se dem i øynene. Handlingen finner sted i en fantasiverden som kan minne om verden i Ringenes herre, og det er kampen mellom det gode og det vonde som er sentral. I lag med broren Davin og fyrstesønnen Nico tar Dina opp kampen mot den vonde fyrst Drakan og drakehæren hans. Språket er enkelt, og historien er drivende. Skammerserien er spennende fantasy-litteratur med mellommenneskelige problemstillinger, og passer veldig godt for deg over 10 år. Denne første boka, Skammerens datter, ble filmatisert i 2015. På farlig oppdrag av Tone Nørvåg. Forfatteren Tone Nørvåg har arbeidet som politibetjent i mange år, og bruker erfaringene sine derifra i arbeid med bøker for barn. De 3 bøkene om politihunden Falk har forskjellige spennende tema, og i denne 3. boka så er det klima som står på tapeten, og det handler om Mathias som er 11 år, og som vil gjøre det han kan for å forhindre at en båt slipper ut olje i fjorden der han bor. Men han tar saken i egne hender
Og det er kanskje ikke så lurt. En dag er han sporløst vekk, og politibetjenten Hanne og politihunden Falk blir sett på saken. Barn syns ofte at realistiske fortellinger er ekstra spennende, og på innsida av omslaget så finner en også det fonetiske alfabet som politiet bruker når de sender kodemeldinger. Det gjør boka ekstra spennende. Hun egner seg godt å lese selv fra tredje klasse oppover, men kan også brukes som høytlesingsbok i klasserommet. Motorsykkelmysteriet av Magnhild Bruheim. Boka er den første av til nå tre bøker som handler om Stian og Stine. De er stesøsken, 12 år og går i samme klasse. En kveld skjer det noe mystisk og farlig i nabolaget. Det er en gutt som blir påkjørt av en motorsyklist, og samtidig er det noen som lusker i hagen til Stian og Stine. De neste dagene blir veldig spennende. Har for eksempel mysteriet noe å gjøre med den nye leiren i skogkanten der det bor familier fra romfolket? Eller kanskje medlemmer av motorsykkelklubben er innblandet? Stian og Stine oppdager at begge liker å løse mysterium, og de tar saken. Boka har en fin balanse mellom det skumle, familieutfordringer, vennskap, empati og samfunnsengasjement. Og boka egner seg godt for barn over 10 år.